Gruppen Immortal i Bergen regner seg ikke som satanister i dag. De spiller noe de kaller Holocaust Metal. De sammenligner showet sitt med et teater. Selv har de rollen som demoner. Altså, når vi går på scenen, så går vi på scenen for å spre kulde og for å sjokkere, for å få ut aggresjon og for å gjøre et jævlig rått show. Vi gjør ting på scenen som ikke du ser den dag i dag. Enkelt og greit. Vi sjokkerer. Er dette image-rolle, eller er det alvorlig ment? Altså, for å si det sånn da. Jeg vil ikke kalle det et image, så lenge vi jobber så jævlig mye med det som vi gjør. Men vi har aldri gått ut og sagt noe som vi ikke står for. Vi gidder ikke skrive om Satan og Gud og alt det der bosset som alle andre skriver om. Jeg tror at masse folk kommer på konsertene for å se hva i det hele tatt dreier seg om. Ja. Men foreldrene er skremt? Ja. Nei. Noen av de, men ikke, ja. Vi har ikke hatt noen problemer med det. Så. Men det driter vi. Vi gjør jo det vi vil. Så. Rises. Gonna go on forgotten me. Gonna rise.